Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag er mandag. Jeg skal på skolen, så jeg har ikke veldig mye tid akkurat nå. Men jeg tenkte bare å si hei, det er en ny vlogg. Denne uka flytter jeg. Jeg skal flytte på fredag, så denne uka har jeg egentlig masse å gjøre. Fordi det er en del ting som skjer på skolen, og det er ting som skjer flyttevis og... så ja, det er en del å gjøre. En spennende uke. Som sagt, nå må jeg nesten bare dra på skolen, men jeg tenker at vi kan snakkes når jeg kommer hjem igjen. Nå er jeg hjemme igjen fra skolen, og jeg tenkte egentlig bare å vise dere hva jeg har på meg i dag. For jeg tenkte å skifte nå, fordi jeg skal ha på meg joggebukser, for jeg orker ikke det her. Så ifra Big Bok, eller et eller annet sånt, det er bare svarte vanlige bukser. Hettegenser fra Junkyard, og en sånn der... Blazer fra Vila. Jeg har såpass mye å gjøre denne uken her, at jeg har skrevet en egen sånn timeplan for meg selv for hver eneste dag. Men i dag så var jeg ferdig mye før på skolen enn det. Jeg trodde jeg var ferdig 11:30, og jeg trodde jeg var ferdig sånn 13:30, så derfor så følger jeg ikke timeplanen helt enda. Herregud, det blir så innmari ille når man er på skutehjem. Nå skal jeg i hvert fall spise litt, poste videoen. Som dere sikkert har sett, ukesvlogg som da var den forrige. Ja. Jeg har fått laget meg litt mat, så jeg tok bare to brødskiver med kokt egg og litt reker. Og sånn sitronsaus. Sitron på. Og tenkte jeg å bare slappe av. Og så får vi se hva som skjer. Hallo, nå er jeg på Jessheim. Jeg har ikke snakket med dere i det hele tatt på veldig lenge. Men det er fordi at jeg måtte bare dra så fort jeg kunne til Jessheim. Så jeg tok toget hit, eller til Gardermoen, og så ble jeg hentet der. Og så har jeg hatt stenging på Burger King her. Det er derfor det. Ja, men vi er ikke så internasjonale. Nei. Nei. Nå er jeg med Linn, som er min søster. Skal jeg hjem? Jeg hadde egentlig en sånn historiefremlegg-greie som jeg måtte gjøre i dag, men da får jeg bare gjøre det når jeg kommer hjem. Hva vi skal ha? Ja. Fuck. Fucking shit. Fucking hell. We're in the drive-thru. Fuck my life. We're gonna buy. Hva skal vi ha? Hei, jeg heter Mette Mutteling. Hei, et sekund bare. Ja, men jeg er klar. En frappe med sjokolade, hoodie med fersken, cheeseburger med bare ketchup, pakke chili chips. Da kjører vi frem til neste luke der. Nå skal vi bare kjøre hjem, men jeg tenker at vi heller kan snakkes i morgen. Fordi når jeg kommer hjem, så skal jeg bare gjøre historie, og så skal jeg legge meg og sove og dra på skolen i morgen. Jeg skal ikke være bestilt en gang, jeg var så nervøs. Hello, jeg vet ikke om jeg har vlogget i dag. I dag har jeg egentlig ikke gjort noen ting. Jeg har vært hos Nick, og jeg har ikke gjort så særlig mye mer enn det. Men nå tenkte jeg egentlig å begynne å pakke litt og sånne ting. Jeg må bare syke meg opp litt. Det er onsdag i dag. Det er tirsdag i dag, og jeg flytter på fredag. Så jeg har den dagen i dag, dagen i morgen, og ikke dagen på torsdag, for da jobber jeg. Ok, nå er jeg ferdig med klesrommet i hvert fall. Jeg kan vise dere... Det er ikke så mye å vise. Skapene er helt tomme. Det eneste som er her er egentlig bare de klærne her, fordi det er det jeg skal ha på meg i morgen, på torsdag og på fredag. Nå tenkte jeg å gå og legge meg, klokken er 10. Det blir mer interessant til helgen for dere, uansett, tenker jeg egentlig. Og det er vel egentlig det de fleste vil se. Det regner jeg med. Så ja, god natt. Jeg merker så utrolig godt at det begynner å bli vår. Da får jeg litt sånne røde øyne og sånn. Outfit of the day er joggebukse og hettegenser. Aner ikke hvor noen av de er fra. Nå er jeg hjemme fra skolen, og jeg har også vært på butikken og postet en pakke, hentet en pakke og kjøpt meg pizza, for jeg var så sinnssykt sulten at jeg bare måtte ha et eller annet. Jeg skal bare sette den i ovnen nå med en gang, tenkte jeg. Og så skal jeg tisse. Nå skal jeg åpne pakken jeg hentet. Jeg bestilte i hvert fall en sånn almanakk fra personlig almanakk. Det her er ikke samarbeid. Sånn veggalmanakk som vi kan ha på taket, veggen. Jeg bare designet den egentlig sånn at den passer både meg og mamma. Og så har vi, jeg er rosa, mamma er blå, og Lukas er grønn. Og så har vi meg, som er Marte, jobb og skole. Så da har vi bare sånn andre ting, og så har vi jobb, og så har vi skole. Og så har vi mamma, som er mamma, jobb og trening. Og så har vi Lukas. Hvis han skal på noe. Så jeg har lagt inn den når vi har bursdag og sånne ting. Og jeg synes egentlig at den ble ganske sånn fin her også. Et lite tips når du skal henge opp for at den på en måte ikke skal... Fordi, altså det er jo bare papir liksom. Sånn at hvis den ikke... Hvis du ikke vil at den skal ryke da. Så bare tar du litt flere sånne ark her bak. Sånn. For da henger den i litt tjukkere enn det den vanligvis gjør. Og så tok jeg den der...
ukens visdomsord. Så denne her uken det Be a flamingo in a flock of pigeons. Nei, kjeda, det det forrige uke. Her det Be fearless, be brave, be bold and love yourself. Da får vi leve etter det. Bare denne uken her. Au! Nå skal jeg på butikken. Jeg har sovet, jeg uthvilt, jeg klar. Hente to pakker, fordi jeg sendte... Jeg skal samarbeide med både Junkyard og Chiquelle. Og i går så sendte jeg liksom mail med på en måte sånn produktliste da. Fordi sånn det foregår rett og slett bare at man får forespørsel. Hei, og så vet man... Hei, det forespørsel. Og så vet du liksom for cirka hvor mye på en måte du kan velge deg ut ting for. Det som ofte sånn det fungerer, det varierer litt fra sted til sted. Og så bestiller de på en måte bare... det til deg, og så sender de bare det til deg. Og så får de 100% rabatt, eller jeg vet ikke hvordan de gjør det. Det varierer jo litt hvordan forskjellige nettsider gjør det, men det i hvert fall sånn jeg har opplevd det med Junkyard og Chiquelle. Eller det Chiquelle gjør, at du skal sende inn 8 forskjellige varer, også, eller på en måte ting du ønsker deg, og så får du 4 av de igjen. Jeg sendte i går kveld, og nå i dag så er de kommet, så det cirka en dag leveringstid, og det jeg veldig fornøyd med. For jeg skal flytte, og da har jeg ikke tid til å drive og hente pakker hele tiden. Nå jeg tilbake fra butikken, og jeg tenkte å vise dere hva jeg har bestilt meg. Jeg tenker vi kan starte med... Oi, det vanskelig. Ja, vi starter med Chiquelle. Så, hvis dere har lyst på en rabattkode fra Chiquelle, så kan dere bruke koden MARTE, som da gir dere 20% rabatt. Chiquelle da et svensk klesmerke med høy kvalitet på klærne sine, i tillegg til at de på en måte følger de trendene som nå. I tillegg så det veldig, veldig positivt at Chiquelle, du får ikke 12 når du handler på Chiquelle. I tillegg så tar det 2-5 dager å shippe til Norge. For meg så tok det vel en dag, så det varierer sikkert litt, men 2-5 dager... Det veldig greit. Jeg hadde litt sånn syden-vibes når jeg så på det, så det litt sånn syden-ting-ish her på en måte. Det første jeg ser her da et kjørt, og det her synes jeg var så utrolig fint. Det sånn silkestoff, og jeg tenker at det her bare blir dritkult. Med en hvit t-skjorte eller et eller annet sånt. Jeg bestilte mitt i small, jeg skal selvfølgelig prøve det på. Men det ser bare sånn her ut, og så har det en sånn strikk i livet. Noe som veldig deilig, fordi da det sånn... det for stort, det for lite? Det har ingenting å si, for den strikken på en måte... Altså, størrelsen blir litt bedre, og den sitter litt bedre. I tillegg så den ganske lang, som jeg liker. Jeg bare håper at den ikke noe særlig gjennomsiktig. Den var synssykt fint, den var veldig sånn fin farge på det, og så satt det veldig fint sånn i midjen, og det var en veldig fin lengde på også. Det har en sånn glidløs nedover her. Her kan man liksom style opp og style ned, og det blir bra. Neste jeg ser her en sånn... topp. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Den her hadde egentlig vært ganske fin med det skjørtet. Den bestilte jeg ekstra small. Den supersøt. Ok, så den her var sinnssykt fin. Den var bare ordentlig gullig. Gull. Kjempegrom. Var gjennomsiktig, men det ikke noe sånn som på en måte plager meg noe særlig. Superfint sommeren, superfint nå fremover. Den her var veldig fin. Den her kan jeg både bruke til fest og hverdag, og det liker jeg veldig godt. Jeg bestilte en sånn typ genser-ish greie, som veldig tynn i sånn linstoff, og så den bare litt sånn gjennomsiktig og sånne ting. Jeg tror den her blir sinnssykt fin, bare sånn over et eller annet, eller bare på stranda, eller bare, ja... generelt bare dritfin. Så har vi den her lintoppen her. Den har sånn at man på en måte kan brette den opp eller ned. Jeg kommer mest sannsynlig til å brette den opp. Og så kan man jo liksom putte den litt sånn opp i buksa eller et eller annet som man egentlig vil. Jeg tror også den her blir veldig fin å bare slenge over på sommeren. Slenge over med en bikini eller et eller annet sånn. I tillegg til at den supertynn. Noe som veldig deilig når det varmt ute. Og så en genser som jeg tror blir sinnssykt fin over ting, sånn hvis det litt ekstra kaldt, eller bare et eller annet på litt sånn sene sommerkvelder, eller bare med en hvit singlet under, eller et eller annet sånn, jeg tror den blir sinnssykt fin, eller bare over en kjole, så det på en måte blir litt sånn, ja, vi får se hvordan jeg velger å gjøre det, men den her ser bare hvertfall sånn her ut, den sånn kjempehullete og fin, og herregud, nei, den var sinnssykt fin, jeg tror den her i one size. Jeg kommer til å holde over her, for den sinnssykt gjennomsiktig, men her i hvert fall den der hullegenseren. Jeg tror den blir veldig fin med en sånn bralett, hvor på en måte, altså det en pen bralett liksom. Eventuelt bare ha den over ja, en kjole eller et eller annet sånt som jeg sa tidligere. Eventuelt bare over bikinin når man skal gå på stranda. Tjekka!
klar! Jeg skal til Trysil i påsken, så da tenkte jeg at jeg ville ha litt sånne der greier og ting, fordi det er jo sånn 80-tallstema den ene dagen når man er der. Ok, så jeg kan starte med det minste. Jeg bestilte en den Beauty Blender. Den var liten. Ja, kanskje det her er sånn til øynene. Jeg tenkte at jeg bestilte den originale, men jeg bestilte vist en bitte liten, men ja, greit. Så bestilte jeg meg et par med bukser. De her sitter sinnssykt fint på. Solitaire bukser, som er da superhøye. Sitter veldig fint på, og er svarte og ja, fine bukser. Bestilte jeg meg en sånn der, hva er det den heter det her? Er det sånn tote bag? I don't know. Nå er jeg fryktelig dårlig på sånn her da. Sånn ser den ut. Den er fra Patagonia. Jeg stikker bare et par med solbriller, fordi at jeg skal ha de her til Trysil. Det er sånn 80-tallets tema, som jeg akkurat sa. Og da tenkte jeg at de her, de kan kanskje bli kule. Ok, nå vet jeg ikke, jeg kommer nok ikke til å ha de sånn, kanskje sånn. Ja, jeg håper de ser kule ut. Jeg skal også ha en genser her, som jeg skal bruke de sammen med, så jeg håper det blir bra. Jeg kan vise dere det i neste vlogg, hvis jeg vlogger litt sånn før Trysil. Jeg bestilte også noen ansiktsmasker. Jeg bestilte 5 stykker. De kostet 40 kroner, tror jeg. Da Black Happy Mask. Jeg bestilte 3 sånne, og så bestilte jeg Camellia Happy Mask, og da bestilte jeg 2. Og så bestilte jeg meg en genser, fordi jeg tenkte at det hadde vært veldig greit å ha en litt sånn ish 80-talls genser i bakken, som ikke er sånn super 80-tall, sånn at jeg kan bruke den senere. Jeg bestilte den i small. Jeg bruker vanligvis ekstra small, men jeg tenkte at det er greit at den er litt sånn oversized. Så den er fra Junkyard sitt eget merke, og den er lyseblå med litt sånn høy hals. Jeg tror dette blir veldig kult. Jeg kan vise dere i neste vlogg hvordan jeg har på en måte tenkt. Så til slutt så bestilte jeg et par med solbriller, og de her bestilte jeg til mamma, fordi at hun har ikke solbriller, og hun tar mine hele tiden, så da tenkte jeg at nå skal hun få det egne. De her er fra Lespex, og jeg synes de her er veldig fine. De ligner litt på et par jeg også har fra Lespex, som hun har lånt en del ganger. Da kan hende at de her blir godt likt de også. De ser rett og slett bare sånn ut. Jeg skal få henne til å prøve de på seg og se om hun liker de. Og hvis ikke, så får hun bare få de andre som jeg har, og så tar jeg bare de her selv. So, here's my plane. Haha, Paradise humor. Dette er planen min. Jeg kommer mest sannsynlig til å ikke sette på håret så stygt. Men høy hestehale skal krølle håret sånn kjempekraftig, eller kreppe det ish. Pannebånd Gucci, lånt av en venn. Og så har jeg en hårstrikk, også fra Junker, sånn scrunchy greie. Jeg følte den passer veldig bra til genseren. Så blir det fra Sweet Skateboards. Jeg tror det her blir veldig kult. Og så skal jeg ha på boblebukset, og så... Ja, dere får mest sannsynlig til å se noen bilder på Instagram av det her. Jeg fant ut at den der beauty blenderen, det er sånn beauty blusher. Jeg er jo... Men det jeg tenker er at den er egentlig ganske liten og søt, så jeg tror den hadde vært veldig fin til sånn concealer og sånn bittesmå områder her. Da er det faktisk blitt torsdag, og jeg har akkurat kommet meg hjem fra gymtime og skole. Jeg skal bare ha på meg det her. Det er tights og... treningsgenser fra I Can I Will og en grå hettegenser fra Big Book eller noe sånt. Akkurat nå så føler jeg meg bare litt sånn småekkel, så jeg tror jeg bare hopper i dusjen. Jeg har litt sånn halvfett hår, og jeg har hatt gym og alt det der, så jeg tror det er det jeg skal gjøre nå, rett og slett. Og så skal jeg spise litt, og så skal jeg på jobb. Så det, dagen i dag er ikke den mest spennende. I dag så skal jeg flytte! Jeg hadde et sånn mini... mental breakdown på vei hjem fra skolen nå, fordi jeg tenkte, ok, det her er siste gangen jeg kjører den veien her hjem. Det er liksom siste gangen jeg kjører den veien her hjem fra skolen, og først så var alt sånn dritbra og sånn, så bare plutselig så bare, jeg vet ikke hva som skjedde, jeg bare... ok, men altså, jeg tok over liksom leiligheten i dag tidlig. Så da er det ganske tomt her for pappesker. Flyttebilen kommer i morgen, så vi får flyttet mye mer da, og vi skal sove her nå i natt. Men i morgen så skal vi da sove inn i leiligheten. Nå er klokken snart 9. Jeg tror flyttebilen kommer hit som 9. Og vi har holdt på siden 7:30. Okay, nå har jeg kjørt scooter hit, fordi jeg skal begynne å pakke ut tingene mine. Så det her er liksom første gang jeg... går inn i leiligheten når vi faktisk eier den. Jeg har jo vært på visning her en gang før, men jeg har ikke vært her etter det. Jeg kan vise dere litt sånn kjapt nå, og så kan jeg vise dere resten senere. Men
Her i hvert fall rommet mitt. Jeg har en blå vegg, og så resten hvite. Og så det sånn stort vindu der. Dobbel garderobe, og bak her så har jeg plass til et eller annet, hvis jeg vil det. Her badet mitt. Sånn. Og da det to lys, da det ett i taket, og så det ett til speilet. Det var veldig fint. I svinkelys. Ja, her kjøket. Og veggene her tror jeg det samme farge. Nei, den litt mer sånn grå. Grønn enn på soverommet, tror jeg. Det har ikke så mye å si. Nå har jeg fått satt på plass en veldig god del, og jeg ferdig med badet mitt og sånne ting. Jeg mangler på en måte bare de der tomme pappesker, jeg mangler bare det som er på deg. Men nå skal jeg dra på jobb, så nå har jeg ikke tid til å fortsette, men ja, sånn ser det i hvert fall ut nå. Det er kveld, og klokken snart 12, så jeg skal egentlig bare legge meg og sove. Klokken faktisk 11:55. Wow. Så jeg skal legge meg og sove. Jeg kommer hjem fra jobb, jeg har dusjet, og det egentlig det jeg har gjort. Redd opp senga mi litt. Så jeg tenker egentlig bare legge meg og sove nå, og så kan vi heller snakkes i morgen. God morgen. Nå klokken 9:30, og jeg har vært oppe en stund nå. Jeg skal snart på jobb, så jeg har bare sminket og ordnet meg. Og så skal jeg dra på jobb, så jeg kommer til å snakke med dere etter jobb. Jeg starter på jobb 10:30. Og ferdig. Nei, 11:30. Nei. Vi i hvert fall i parkeringshuset, og vi på vei til å gå og spise. Nick har bursdag, da skal vi feire. Så vi skal gå og spise nå. Og så kan jeg oppdatere dere senere i kveld, eventuelt når vi spiser. Hallo, i dag det mandag, og jeg tenker egentlig bare å avslutte den vloggen her, og så starter jeg på en ny vlogg nå. Rett og slett fordi at jeg på en måte bare, det uken er over, og da får dere heller bare se videre i neste vlogg. For jeg jo ikke ferdig med flyttinga, som dere kan se. Så det litt videoen, husk å abonner på kanalen min, gi videoen en tommel opp, og gjerne kommenter video, eller sånn, forslag eller et eller annet, bare gjerne kommenter noe. Da blir det veldig bra, og så snakker vi senere. Ha det!